Når dere tenker å bære barnet deres fram til barnedåp, har dere tatt et valg. Dere har tatt et valg for barnet. Det er bra. Foreldre velger for barna og skal gjøre det. Foreldre setter retning. Og bak dette valget så ligger det et ønske som kristne har hatt gjennom alle tider. At foreldre og barn skal gå på samme trosvei gjennom hele livet. Dåpen er en bekjennelse av at barnet omfattes av Jesu Kristi forsoningsverk og tilhører Gud, og at barnet slik hviler i Guds nåde og kjærlighet uten noen form for prestasjoner. Dåpen er et tegn på den pakt som Gud har med alle som tror på ham. Og i dåpen overgis barnet til Kristus og menigheten. Foreldrene påtar seg et ansvar ved å love at barnet skal oppdras i den kristne tro. Barnedåpen fordrer derfor at foreldrene har en bevisst tro. Barnedåpen er en del av starten på barnets liv med Gud. Når dere bærer deres barn fram til dåpen, er det en del av den oppgaven dere som foreldre har for å la barnet vokse inn i den kristne troen. Dette kan kjennes som et altfor stort ansvar, men slapp av. Dere er ikke alene om dette ansvaret. Vårt ønske er å hjelpe dere og barna til å kunne ha en livslang og mobil tro. Menigheten tar imot barnet og påtar seg et ansvar for barnets trosliv i årene som kommer. Tida er inne for å lage gode vaner. Det vil aldri komme en tid i barnet sitt liv som er bedre til å gjøre det enn akkurat nå. Så hva er en god vane? Gode vaner er hjelpemiddel for å vokse i troen, ikke bare for barnet, men for hele familien. Det blir på en måte et rekkverk som vi kan holde i, så ikke vi ramler eller sklir. Det er noe som hjelper oss til å holde oss på plass. Det kan være for eksempel kveldsbønn på sengekanten, eller lesing fra bibelfortellingen, eller gudstjeneste, eller å være på barnekirken. Ja, det kan være eksempler på sånne gode vaner. Nå er tida for å lage seg sånne vaner. Finne en måte som dere kan tro sammen på, som kan stå seg over tid. Det blir ikke lettere å gå til kirka for eksempel når gutten har blitt 11 år, eller å begynne å lese sammen i Bibelen når barna har blitt 14. Eller å be på sengekanten eller rundt middagsbordet når vi plutselig har en 12-åring der. Det er nå tida er inne for å lage gode vaner.